beskrivende statistikk på side 270, men før det bare en liten ting. Det som avgjør om en person frisk eller ikke, nå jeg på 5-2 da, før vi går dit nå. Det som avgjør om en person frisk eller ikke, om effekten blir større enn 85 eller større. Og hvis du 85 eller større, da anses du som frisk. Hvis det 85 eller mindre, da det legene som sier at der går grensa, da anses du som ikke frisk. Det betyr at x-en, frisk, ikke frisk, en ener, dersom effekten, lille yi da, større enn 85, og en nuller hvis du ikke frisk, altså mindre. Det betyr at hvis vi går hit nå, så ser vi allerede det, hva som saken da. Da ser vi den første personen, det jo 91, så det blir en ener. Hvis vi ser på en person der, så det også der en ener. Men hvis vi da ser på for eksempel en person der, så det 78, så det blir da en nuller. Så da ser vi at vi får bare ener og nuller da, over hele fjøla. Og det betyr at den tabellen her, som dreier seg om y, som lik effekten altså, som lik et tall mellom 0 og 1, mellom 0 og 1, så ser vi at x-en enten 0 eller 1, for da blir det sånn. Avhengig om det større eller mindre enn 85, så blir det en 0 eller 1. Så det det som har med x-en å gjøre, frisk eller ikke frisk, mens y-en altså effekten, altså hvor stor eller liten effekt du har som et tal mellom 0 og 1. Ok, og da kan vi gå til beskrivende statistikk. For det vi nå må gjøre, det å gjøre litt nøkkeltall, for å liksom prøve å forstå alle disse tallene her nå, og trekke konklusjoner. Og det det oppgave 5 går ut på. Jeg ser at vi har med McDonald's her nå, og altså hvor mye bemanning du skal ha, slik at du har minst mulig kø og så videre. Og det det vi skal se på her nå, at utifra disse tallene her da, som vi har i McDonald's-sammenheng, så skal vi nå prøve å lage nøkkeltall for å forstå litt mer dynamikken til køa i McDonald's. Men la oss holde oss til legemiddelet i eksempelet her, og se på definisjonen. La x1, x2, xn være vilkårlig stokastiske variabler ved tilhørende observasjoner. Beskrivende statistikk da størrelser som beskriver nøkkeltall. Det også beskrivende statistikk. Så har vi to forskjellige typer som vi skal se på her. Det spredningsmål og lokaliseringsmål. Og typiske lokaliseringsmål er median, gjennomsnitt og typetall. Mens typiske spredningsmål, som sier hvor mye spredning det på, hvor sterk eller liten, hvor stor variasjon det på effekten fra pasient til pasient. Det da et mål på det da empirisk varians, empirisk standardavvik, variasjonsbredde og kvartilavvik, som vi nå skal definere. Median, det en midterste observasjon. Så det betyr at hvis vi har 100 stykker, så det observasjon nummer 50. Eller snittet da, mellom 50 og 51, hvis du har et like antall. Og det har vi jo her. Sagt på en annen måte, hvis vi har 4 observasjoner, observasjon 1, 2, 3 og 4. Hva er midterste observasjon her? Ja? 2 og 3, det altså vi tar snittet gjennom dem. Så midterste observasjon her er snittet mellom midten. Men hvis vi har 1, 2 og 3, altså odde, hva som midten da? Da det bare 2. Det derfor vi må skille mellom når vi har odde og når vi har like. Dette, det jo gjennomsnitt, folkens. Legg merke til en ting. Små x-er, det realiseringen av store x-en, altså tall. Det var det jeg sa i sted. Så det derfor det at jeg har små x-er her, og gjennomsnittet, da tar vi bare de faktiske tallene. Så dette er bare et tall, og det gjennomsnittet sånn som vi kjenner det. Typetall det som forekommer hyppigst. Og hvis dere ikke kjenner hva en sigma der så sier jeg at sigma det bare en kompakt måte å skrive sum på. Sigma fra 1 til 3 her nå, ser du at det x1, x2, x3, da starter vi på indeksen i fra 1 til 3. Så det sigma.
Spredningsmål. Det der empirisk standardavvik altså et mål på variasjon. Og det vi ser her nå, definisjon. Empirisk varians. Empirisk varians. Det per definisjon, hvis vi har da observasjoner. Observasjoner, realisering, lille, skal vi se da, x1, x2, x'en, her skal være små x'er. Da altså empirisk standardavvik, det her. Altså dette her avviket i andre. Her definisjonen av varians for en stokastisk variabel. Ser dere hva vi gjorde her? Det altså forventningsverdien av avviket opphøyd i andre. Altså avviket i forhold til hva? Avviket i forhold til forventningsverdien her. Avviket i forhold til hva? Avviket i forhold til gjennomsnitt. Så hvis du ligger på gjennomsnittet, hvis en måling xi ligger på gjennomsnittet, så representerer, la oss si da at gjennomsnittspersonen her 1,70 høy. Og hvis det en person som har akkurat 1,70, så betyr det at det 1,70 minus gjennomsnittet som også 1,70, så det ingen avvik den personen har, så det ikke en avvik i forhold til gjennomsnittet, for den personen ligger på gjennomsnittet. Men hvis det en person som veldig høy, for eksempel 2,05, og gjennomsnittet 1,70 høyde her i klassen, da vil den personen representere og gi bidrag til et stort avvik. Så det et mål på hvor stor spredning det i forhold til gjennomsnittet. Varians av en stokastisk variabel forventningen av spredningen i forhold til forventningsverdien til en aktuelle stokastiske variabel. Ser dere analogien på disse to? Og standardavvik, det da bare kvadratrot av det ene. Og det det vi har sagt før, la deg kladde her borte. Vi har altså en standardavvik, den stokastiske variabel. Det litt kvadratrota av varians, sånn som det her. Det bare sånn det og den her lett å tolke. Mens hvis du har sx, det bare kvadratrota av sx i andre. Så det her, lett å tolke. Så det betyr at den og den lett å tolke, mens den variansen her ikke så lett å tolke, og det skal vi snart komme tilbake til. Det derfor vi på en måte først regnet ut denne, og nå har vi det ene, så tar vi bare kvadratrota, så vi ferdig. For da har vi den størrelsen vi vil, som da har en geometrisk tolkning. Spørsmål. Veldig godt spørsmål. Ja, hvorfor den 1 over n minus 1? Det skal vi komme tilbake til, fordi at hvis en estimator, det blir neste kapittel da, skal være forventningsrett, det betyr at hvis vi skal estimere standardavviket eller variansen til et sett med data, så må det være sånn at hvis vi tar veldig mange data, så må det bli mer og mer rett. Og det må i grensa da være forventningsrett, som det heter. For at den tilhørende empiriske variansen skal være forventningsrett, så må prefaktoren være 1 over Nils minus 1, og ikke 1 over Nils. Det en teknikalitet som vi skal komme tilbake til i øving. Det der ikke en sannsynlighet. Det der ikke en sannsynlighet. Det her målt på spredning. Ja, men den der 1 over Nils. Ja, du kan si at hvis du har gjennomsnittet, så det mest naturlig å gi sånn det her.
Det er jo 1 over n, ikke sant? Summe i lik 1 til n av xi, det er jo gjennomsnittet. Og da deler du på, hvis du tar gjennomsnittshøyden, så deler du på 100 personer. Men det jeg sier da, at her det er mest naturlig egentlig å dele på 1 over n. Men du ser at da blir det ikke forventningsrett. Og det skal vi komme tilbake til, og derfor blir det n minus 1. Det skal vi komme tilbake til i neste kapittel, kapittel 6. Så vi skal ikke bekymre oss over det nå. Vi bare noterer oss det, og så skal vi se på hvorfor det er sånn i neste kapittel. Variasjonsbredde, det er differensen mellom største og minste verdi. Og kvartilavvik, det er differensen mellom dem som er på innenfor 25 og innenfor 75, og differensen mellom dem. La oss se på dette her helt konkret. Det her får nøkkeltallet våre ser sånn ut. Median er 0,90, gjennomsnittet er 0,89, så de fleste blir gjennomsnittspasienten blir faktisk frisk. Hvor var grensa gikk hen? På frisk, ikke frisk? Er det noen som husker det? 82? Hva vil du si? 0,85, ja. Det stemmer. Det var grensa. Det var det legene bestemte seg for, at er du effekten mer enn 85, da definerer vi det som frisk. Og da ser typetallet det som forekommer hyppigst, og empirisk varians og empirisk standardavvik. Ja, vi regner ut her, og det kan vi bruke Excel til. Men la oss se litt på det. Vis hvordan du regner ut nøkkeltallene, og lag et stolpediagram. La oss bare se. Her er oppgaven vår i øving 5. Lag et stolpediagram for x og y. Og vi skal ha disse intervallene. Og står det her nå, neste, er at vi skal regne ut følgende nøkkeltall, median, gjennomsnitt, typetall, og så videre. Det skal vi regne ut for det tilfellet med McDonald's. Og la oss gjøre det nå, helt tilsvarende, for det her med legemiddel. Så la oss se på det første. Eksempel. Oi, så. Median. Jo, det er midterste observasjon. Og hvis vi tar det her i Excel, dere skal få i Excel-fil, bare ingen legger den ut nå på Canvas ganske snart, så kan vi sortere disse 100 personene, og da ser vi på pasient nummer 51, som 90, og pasient nummer 52, som 90, og så har vi snittet der nå, og det blir da 0,90. Det er fordi at vi har 100 stykker, og da er midten, og vi har like antall observasjoner, av 100 er det, så må vi ta snittet av 50 og 51. Og både pasient nummer 50 og 51 hadde 0,90, og snittet av 2 som er 0,90 er fortsatt 0,90. Jeg skjønner sånn at du nødt til å ha median og må revansjere på en minste. Du må sortere dem, ja. Du må sortere dem. Men det kan du gjøre i Excel, og det kan vi komme litt tilbake til. Neste. Jo, vi tar gjennomsnittet, og det er jo greit da. Det er litt arbeid, men saken er det at vi lar Excel gjøre det her for oss, slik at dere slipper å gjøre 100 sånne. Men det vi må gjøre da i prinsipp er, først formel, 1 over 1, summe fra 1 til 100 av. Eller n da, sånn. Og da får vi 1 over 100, og så. Den første var 0,91, pluss, og så var det 0,81, pluss, og så den siste 100. pasienten hadde 0,92. Og snittet av det der er 0,8967. Så da har vi det. Og det er også en del av det vi spør om her. Gjennomsnittet i oppgave 1 David. Det er bare en oppgaveøving 5, så den er kort. Neste. Typetall, hva som forekommer hyppigst, og igjen da, hvis du sorterer dette her i Excel, kan vi gjøre litt sammen etterpå, og kan lage videoer på det for dem som synes det er vanskelig. Jeg synes det er vanskelig med Excel. Så ser du på en gang at 90 er det som forekommer hyppigst. Så typetall er lik 0,90. Og da bare skriver vi det opp, for det å henvise til Excel-filen.
Tar vi neste. Empirisk varians. Sy i andre, det er 1 over n minus 1, summe fra i lik 1 til n av avvike i andre. Avvike i forhold til hva? Jo, i forhold til gjennomsnittet. Og jeg vil at dere først skal skrive opp formlene, og så sette inn tallene med prikk, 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 og så bruker dere Excel. For nå begynner dere å skjønne hva som er programmert inn i Excel av Microsoft. Det som ligger behind the scenes og bak datamaskiner i Excel og andre program som vi kan bruke, er jo disse formlene her. Jeg tror det kalles var. Og så tar du bare var, og så markerer du den rekka du skal ha var av. Og så får du ut tallet, og da får du 0,0017. Da har vi neste. Standardavvik, det er jo veldig greit, fordi at det er bare kvadratrota av det ene, så det er kvadratrota av 0,0017. Og det er jo bare kalkisarbeid, og det var 0,0413. Variasjonsbredde, den er jo veldig enkel hvis vi sorterer. Da ser vi at den mest friske pasienten ble 99. Og den minst friske pasienten ble 78, det var lavest ned. Det betyr at differansen mellom dem er 0,99, som er maksen, minus 0,78, som er minimumen, og differansen mellom dem er 0,21. Det er variasjonsbredden, det er den spenne som det her er. Og det synes jeg var ganske lavt spennende, for det var ingen som er på 20-30%. Så allerede nå kan vi konkludere at det har veldig stor effekt for alle. Det er ingen som er nede på 20-30-tallet og rote. Alle har den dårligste pasienten som har minst effekt, er 78. Det er faktisk ganske bra. Allerede nå kan vi konkludere med det. I hvert fall så synes jeg det er bra da, at det har såpass stor effekt. Og kvartilavvik. La meg se litt på det. Hvis du har her pasient nummer 0,91, og så var det 0, nå har jeg glemt hva det var i. 0,81, og så var det neste her, og den siste var 0,92. Det vi nå gjør, er å ta de 25% her. Men det er jo den ned til den 25. Og så ser vi at den nummer 25, hva slags verdi har han? Jo, da har vi her 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Så det betyr at jeg tror at K1 er lik 0,88, tror jeg da. Hvis de har rett her da. Og K3, det er det som er 75%. Det betyr at det er den som er her. Her er 75. Det er 75%, så det skal finne en kvartil der. Det er da sånn, der er det 90, 80, og så tror jeg det er eller enten 94 eller 91. Da ser vi her. At kvartilene, det er den nedre kvartil i den forstand at det er 25% av observasjonene som ligger nedenfor, og er det 75 som ligger nedenfor. Så da har vi differansen mellom dem. Og da får vi her nå. Ja, da hadde vi faktisk rett. 88, og det var faktisk 0,92. For den der, den som var her nå, var 0,88. 88. Og den der, 75, var 0,92. Og da ser vi at differansen mellom 0,92 og 0,88. Så det betyr kvartil K-avvik er lik 0,92 minus 0,88. Og det er lik 0,04. Ja. Hadde det der blitt feil kvartil av? Altså du henter ut et skjema som ikke sorterer. Det er sant. Det er sant. Du må sortere dette her da. Det er riktig.
Ja, det, du må sortere dette her, det har du rett i. Så jeg tok feil her, det har du rett i. Vi må sortere det først. Men det er nå etter at det har blitt sortert, så blir det den der, 25% og 75%. Da har jeg bare lyst til å vise dere helt til slutt, at når vi nå skal lage et stolpediagram, spørsmål. Ja, hvis det ikke har vært 100 alternativ. Ja. Ja, la oss prøve på det. Hvis du ikke har hatt 100, la oss si du har hatt 500 da. Du har satt nummer 1 der, og så 500 der. Så 25% er jo der. Hva er 25% av 500? Hvis det har vært 500, hvor langt skulle du gått ned da? 0,25 ganger 500. Går vi til 125. Det er 125, da går vi så langt ned. Da er det her 25%. Da går vi til pasient nummer 125. Hvis det var 75 da, hvor er greia han da? Hvor er grensa han da? 75. Det er 325. 375, det var cirka her. Så betyr at det der er 75%. Eller, nei. Det der er 75%. Nei, det er ikke gjennomsnittet, det er den spesifikke. Nei, det er ikke gjennomsnittet, nei. Det er den spesifikke nummer 375 etter at det har blitt sortert. Så det betyr at vi må velge pasientnummer hvis det er 500 pasienter da, som vi har valgt ut. Så må vi velge her for å finne den første kvartilen K1, så må vi velge pasientnummer 125, og den har da 0,88. Og så finner vi den K3-kvartilen. Ja, men da må vi gå til pasient nummer 375. Den viser seg å ha 0,92. Så den differensen mellom de to der, det er kvartilavviket. Det vi skal gjøre i neste time, det er følgende ting. Lag et stolpediagram for dataene i den tabellen. Og så ser vi hva vi skal gjøre da i øvingstimen her nå, i oppgaven her, i øving 5. Da skal vi gjøre følgende ting. Lag et stolpediagram for både x-ene og y-ene utifra denne tabellen, så vi ser at vi skal gjøre det samme i øving 5, som vi nå skal gå på tavla og gjøre i neste time. Så det er egentlig helt likt og helt analogt, og da tar vi oss en pause.